Nå skal jeg vise dere hvordan dere bruker et opplegg dere har laget med elevene deres. Så her er et opplegg, bli kjent med ny lærer. Når jeg trykker på det, så kan jeg trykke start. Dette kan dere også gjøre fra selve redigeringssiden, presenter. De knappene tar deg til samme sted. Så hvis jeg nå trykker presenter, da kan jeg starte med å trykke mute her, fordi jeg vet jeg skal prate litt. Og her kommer dere til området elevene kan bli med. Når elevene blir med her, så kan de bli med fra telefon, PC eller iPad, og de kan skanne denne QR-koden. Så nå skal jeg vise hvordan det kommer til å se ut. Så nå tar jeg opp telefonen min her, og går til kuri.live. Det ser slik ut. Og så skriver jeg inn PIN-koden. Her er jeg inne, og vi kan sette i gang opplegget. Her kan vi scrolle meg gjennom. Det første er en slide, så har vi et bilde, og så har vi en poll, og jeg trykker start aktivitet, og elevene kan få stemme. Når alle har stemt, så blir aktiviteten ferdig, og du kan bevege deg videre, og starte nye aktiviteter. Du kan selvfølgelig også hoppe over aktiviteter og avslutte tidligere. Nå som jeg har vist dere hvordan det gjøres, så skal jeg også vise dere hvordan det ser ut. Så nå går jeg ut av opplegget, og så går jeg inn i redigeringsverktøyet. Nå trykker jeg presenter, som er det dere gjør når dere skal bruke det med elevene. Men hvis dere ønsker å se hvordan det ser ut i forkant, så bruker jeg nå forhåndsvisning. Det bruker jeg nå for at dere skal kunne se hvordan dette fungerer. Så det som skjedde da, det er at når dere trykker presenter, så vil elevene få bli med en pin her. Og skrive inn navnet sitt. Og du kan trykke start. Så her var denne første sliden, her var denne. Og her er den første aktiviteten, som er en poll. Og når dere da trykket start, så fikk jeg opp på telefonen min dette. Kan jeg stemme? Dere kan bevege dere videre. Så for å oppsummere, for å spille et opplegg med Kuripod, så trykker dere på presenter. Eller så kan dere trykke på start her ute. Det jeg gjorde med forhåndsvisning nå, det var kun for å vise dere hvordan det så ut for elevene.